Stavanger, the most beautiful city in Norge. Ja, riktig god mandag. Det har dessverre skjedd en overføringsfeil med bildene fra Stavanger i dag, så de har blitt veldig grove. De har faktisk blitt sendt som en sånn multimediemelding. Det skal i hvert fall regne godt i Stavanger i dag. Godt og godt. Det er vel ikke godt med regn. I Spania skal det ikke regne særlig mye, og temperaturene skal ikke være så veldig høye heller. Norge, der er det veldig lite rødfarge å se, altså. Men får jeg håpe at det kommer til slutt. Nå er det jo august i morgen. Ha en riktig, riktig god dag i Stavanger på denne siste dagen i juli. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap! Hedenskap holdt ut! Nå begynner det stige her oppe! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk ut og ikke lov meg til det. Heden skal folk ut. Ikke mer sukkertøy og ikke mer ladesleng. Ikke gulrot.